Selv om jeg driver og søker jobber, så får jeg ikke lest så mye i løpet av et vanlig år. Det er først når vi kommer til sommeren at jeg virkelig får liksom lest. Og jeg har på en måte lest, skal vi se, Fangirl, og så den der sære norske, og så leste jeg Ready Player One, og så leste vi den krimboka, og så har jeg lest On the Other Side av Carrie Hope Fletcher, som er det den videoen her handler om. Og så leste jeg en sånn her hva skal jeg kalle det? Jeg leste en sånn her barnebok, krimsak, som er satt i Trondheim, og det var det som var morsomt. Og så leste jeg The Graveyard Book av Neil Gaiman. Men det jeg skal snakke om nå er altså On the Other Side av Carrie Hope Fletcher. Jeg følger Carrie på YouTube, og jeg liker mesteparten av det hun gjør. Det er en sånn ting for meg med youtubere som skriver, youtubere som er forfattere. Klart de er liksom... Altså det er klart, de er jo kreative, det er derfor de er på YouTube, ikke sant? Men samtidig så får jeg ikke til å slippe følelsene av at flere av dem på en måte får lov til å gi ut bøker fordi de har masse seere på YouTube, og alle dem kommer til å kjøpe bøkene deres. Så derfor så var jeg litt nervøs for å lese den boka her i det hele tatt. Fordi jeg følte at veldig mange av seerne til de youtuberne som skriver, de er kanskje litt ukritiske da. Det aller første jeg må si, det er at jeg elsker det coveret her. Se på det da. Det har sånn foiling, så alt det lilla er liksom har gjenskinn. Og så etter at du har lest boka så skjønner du liksom alt. Og underveis i boka så kan du skjønne delene av tegningene, som er altså så smart tenkt. Og det er bare så smart, og jeg tror kanskje at jeg elsker den designeren. Før jeg fortsetter nå, så har jeg lyst til å si at mine bokramblings recommendation /anmeldelser, det heter ikke recommendation på norsk, det var bare det ordet som poppet inn i hodet mitt. I hvert fall, de videoene her, de har alltid en viss mengde spoilers, fordi jeg ikke klarer å la være. Og det er vanskelig å snakke om en bok uten å snakke om enkelte plottpoenger, så ja, spoilers. Here be spoilers. Først og fremst da, liksom undertitelen, eller hva det nå heter for noe, flavor text. Ja. A love story like no other. Prikk, prikk, prikk. Jeg vet ikke helt det. Ok, men jeg springer for fort fram. Jeg skal gi et lite sønn. Vår protagonist, Evie Snow, har dødd og kommet til himmelen, men hun kommer ikke inn i sin egen personlige himmel. Det er fordi at sjelen hennes er for tung, og hun må rette opp i det. Og hun skjønner med en gang at grunnen til det er de her 3 store hemmelighetene i livet hennes. Det er jo perfekt fortellerteknisk. Det er 3 ting du må gjennom, og du har begynnelsen, og du har slutten, og sånn. Og vi får på en måte 2 parallelle historier. Nei, ikke parallelle som så. Det ene foregår liksom for 50 år siden, da hun var 27. Og det andre foregår i nåtid. Både liksom på hitsida av sløret og på andre sida av sløret, hvis du skjønner hva jeg mener. Så historien, vi får vite mer og mer av fortidshistorien, samtidig som vi får vite hvordan, altså vi får vite hvorfor hun har de her hemmelighetene, og så får vi vite hvordan hun løser oppgaven med å fortelle sine nærmeste om hemmelighetene, da, sånn at hun skal kunne komme seg videre. Nå er det smarteste da, synes jeg, det er jo igjen sånn grafisk designteknisk. Jeg skal se om jeg finner et eksempel. Ok, så det her skrevet i en sånn myk, grotesk font, er fortidsfortellinger. Og så har du
I den her, sånn standard antikva-font, nåtidsfortellinger. Sånn at du kan på en måte se hva som forskjellen når du slår opp. I tillegg så det en sånn ting med kapittelheaderen. Så det smart gjort. Og jeg liker det. En ting som slår meg da, liksom en sånn anakronismefølelse. Fordi det som i fortida, som jeg anser som på en måte hoveddelen av fortellingen da, den føles som den satt i nåtid, altså i 2016, men samtidig så skal det jo på en måte være 50 år siden. Og det også altså grunnen til at jeg føler at det satt i 2016, det handler om teknologi da, gjerne. Det en person som ringer til henne rett utenfor døra, på en måte, fra en mobiltelefon da, sannsynligvis. Men det også samtidig en sånn situasjon hvor mora hennes vil bestemme hvem hun skal gifte seg med. Og i hodet mitt så skjer jo ikke det. Jeg mener, bare ta det norske kongehuset da, hvor de har giftet seg med folk, med kvinner og for så vidt en mann av folket i 2 generasjoner nå. Og det liksom, så i hodet mitt da, så det bare sånn arrangert ekteskap fordi man for rike, liksom. Det litt for dumt, på en måte. Og det ingenting som tyder på at det som satt liksom i nåtida noe futuristisk da. Det slår meg også som en nåtid som jeg kjenner igjen da. Men det jo klart, det jo en forfatters rett og muligens også plikt å bøye virkeligheten til sin vilje da. Fordi at vi må jo bare godta det. Ikke sant? Det ikke en fantasybok det her, men likevel så det en og annen sånn, altså alle 3 hemmelighetene bunner i noen ting som jeg anser som utrolig eller overnaturlig eller fantasyaktig. Men det bare Evie Snow som har evnen til å få de her tingene til å skje. Hun den eneste magiske aktøren her. Og altså, til å begynne med så tenkte jeg at det måtte være bilder på noen ting, på en måte. At det ikke kunne tas bokstavlig. Altså, det jo på en måte en fugl som virker som postbud ved at du skriver på vingene hans, som fortsetter å leve fordi han tror at han skal fortsette å bringe kjærlighetsbrev frem og tilbake, og så når han blir vasket så kommer skriftet av, liksom. Det føles jo altså, det jo fantastisk, men altså, poenget at du fikk vite det siste det her først senere, ikke sant? Så jeg tenkte, det her et bilde på typ SMS-er, liksom. Eller andre typer skriftlig kommunikasjon. Så det med tegningene som raser ned av veggen og blir til glasskår, som jeg også tenkt på som en sånn, det et bilde på at tegningene drømmene hennes som går i knas. Men så får vi senere vite at det bokstavelig talt glasskår, ikke sant? Og så har vi til slutt den beslutningen om at hun tar hjertet sitt ut av kroppen og graver det ned, fordi grunner. Det kunne også vært liksom bilde på å bare lukke seg helt, ikke sant? Men så det helt bokstavelig ment. Og når ingen andre har noe som helst magisk ved seg, eller tror på det i det hele tatt, så får jeg litt sånn... Så nå lurer du sikkert på, hva synes jeg egentlig om boka her? Det litt vanskelig å si, egentlig, for meg, fordi, altså, jeg liker historien. Jeg synes det godt funnet på, og den fortellerteknisk veldig bra. Jeg kan ikke si så mye om liksom, hvordan språket fordi jeg ikke... Altså, engelsk ikke morsmålet mitt, så jeg ikke... Men jeg merker at det ikke liksom dårlig. Og dessuten så Carrie slår meg som en ganske sånn velartikulert person, så jeg antar at hun har godt språk også. Kan noen som har lest den boka her, som har engelsk som morsmål,
fortell meg det. Og historien har et veldig interessant utgangspunkt. Sånn typ afterlife og hva som egentlig skjer, og hvordan hvert enkelt menneske har hver sin himmel, på en måte. Det er jo kjempefint. Og også den ideen om at man på en måte må rense sjela si før man kan komme inn i himmelen, da, det liker jeg mye bedre enn at det finnes et helvete, på en måte. Denne fortellingen har jo også sin versjon av helvete, da, men det handler mer om at du ikke klarer å lette sjela. Så er det enkeltelementer i denne historien som er fullstendig latterlige. Det er liksom... det er denne boksen som... Jeg skjønner ikke vitsen med den. Og så er det den der veggen som hun må gjennom for å komme til den andre siden av sløret. Altså, til vår siden av sløret. Som også, det er bare... Jeg skjønner ikke vitsen, da. Kan du si. Og nei, jeg skjønner ikke vitsen. Det er den beste måten jeg kan fortelle det på. Ja. Så det er liksom sånn enkelt ting, men samtidig så fungerer det jo da, men det kunne ha vært gjort mye enklere. Det er den der med det at det er en kjærlighetshistorie, ikke sant? For jo da, det er en kjærlighetshistorie, men det er også... Jeg får følelsen av at hun prøver å være så uselvisk, ikke sant? På slutten der, altså... Det som på en måte er resolusjonen er jo at hun velger å gjøre som mora hennes sier fordi det kommer til å gagne noen andre. Nemlig broren hennes. Og det er liksom... Hva skal jeg si da? Det er ikke... Jeg får ikke følelsen av at det her er ikke en kjærlighetshistorie, fordi at det er litt sånn... Det slår meg også som litt egoistisk å gifte seg med mannen du ikke elsker når han elsker deg. Bare fordi at du vil redde en tredje person igjen da. I stedet for å gjøre det egoistiske valget og stikke av og gifte deg med mannen du elsker. Hvis du skjønner hva jeg mener. Hun vinner jo ikke uansett. Uansett hvilket valg hun hadde tatt, så hadde gått kjipt for noen andre, og gått bra for noen andre. Og så er det her med å holde de 3 hemmelighetene hemmelig da, som jeg tror ikke det var til det beste, liksom. Altså bare se, hun måtte jo fikse det for å komme inn i himmelen, liksom. Og resten av familien hennes har det mye bedre etter at hun har gitt dem hemmelighetene, da. At det er ikke... Nei. Ok, så det her er en litt sånn blandet kritikk. Fordi at det er fryktelig vanskelig å si noen ting vettugt om den historien her. Fordi den er... Altså, jeg vil ikke si den er så komplisert, heller det her var vanskelig. Den er liksom så... Så derfor så skal jeg bare la liksom plasseringen på skalaen min tale for seg, da. Fordi det var enklest for meg i dag. Skalaen 1. Og On the Other Side får plassen rett under Tiffios. Og typ et stykke over Catherines. Altså... Jeg har ikke lest så mange bøker som på en måte passer inn der, mellom Catherines og Tiffios. Så det var jo fint å ha noen ting å plassere der. Endelig, liksom. Fordi det er jo... Kvaliteten mellom Catherines og Tiffios er jo ganske forskjellig. Jeg vil anbefale boka, da. Og de folkene i England som jeg kommuniserte med for å få boka tilsendt. Altså, det var veldig greit. Jeg hadde pre-ordret den, og så... Jeg tenkte jo ikke så mye over det, ikke sant? Jeg antok at de kom til å trekke pengene fra kontoen min med en gang. Og så ble kortet mitt ødelagt av alle ting, så jeg var nødt til å bestille nytt. Og da fikk jeg jo nytt kortnummer, ikke sant? Og så får jeg melding da, akkurat rett før boka skal bli utgitt, om at det er et problem med trekkinga fra kortet ditt. Du må ringe oss. Altså,
En ting at jeg kanskje ikke har verdens dårligste aksent når jeg snakker engelsk. Jeg mener, jeg er utsatt for ganske mye engelsk i det daglige. Men likevel da, når jeg er litt ukomfortabel med å ringe i det hele tatt da. Når jeg da skal ringe til noen, til noen som snakker perfekt britisk, altså en londoner liksom, så føler jeg litt sånn, yes, hi, my name is Anne, and I ordered that book, but it's something wrong, could you help me, please? Hun tok det med stride, liksom, det synes jeg det var tøft gjort. Og jeg fikk jo boka, det tok liksom bare 2 dager, så hadde jeg boka, liksom. Det hadde jeg ikke forventet i det hele tatt. Men postgangen mellom UK og Norge er kanskje litt raskere enn postgangen mellom USA og Norge. Så ja, jeg tror kanskje det var det for i dag. Ja.